Здравствуйте, меня зовут Выборгана Екатерина. Я студентка первого курса норвежской науки. И очень сложный день. Я писала бильда, а у меня в шкале, а у нас написано. Он студент Конституционного, а вар и он, а в дефешке новая, сон тетка в Этине, на постеда, а лак это тюрь бильда фрики. Это бильда хедер афтан стэмминг, а я бы яна, а это бильда дикт. Но сам этот skriver de om store årskriften Jons Gjerne Bjørnson. Han var den første norske dikteren. Han var den første norske dikteren som ble tildelt Nobelprisen i litteratur i 1903, og det var han som sto bak den norske nasjonalsangen. Перебрали картину норвежского художника Амалы Сандерсена. Он учился живописи в Германии и был одним из первых художников, искавших вдохновение и творивших на природе. Эта картина называется «Тихий вечер», и я хотела бы рассказать об одноименном стихотворении великого норвежского писателя Бьёрнсона Бьёрнсона. Он был первым норвежским писателем, удостоенным Нобелевской премии литературы в 1903 году, а также является автором норвежского гимна. Aften stemning, solen skinner vakkert om kvelden, katten ligger roben ut på hellen, to små mus, fløte av et grus, fire stykker fisk, stjal i bak en disk, og er så god og mett, er så doven og tett, sier katten. Kylling høner vingene senker, hanen står bredt, ben og tenker. Den grå gås, styrer høyden av kås, men ser til om den kan noen ha det i forstand. Inn høner under tak, solen kan få lov i dag, sier hanen. Herregud, det er godt å leve, for den som slipper å streve, sier fuglen. Takk. Меня зовут Лаван Митарь, я студентка первого курса переводческого факультета. Я изучаю норвежский язык. Es kommt von der om Inger Hagerup. Inger Hagerup var en av Norges største lyrikere og forfattere. Hun er kjent for de patriotiske lyrikene sine og for sangene av Barnars, som lyrte på skiver. Hun var ikke bare forfatter, men også en oversetter fra engelsk. Blant annet, det var henne som oversatt den berømte romanen Kunnes Herre av William Boggins. Inger Hagerup er velkjent i Russland, og diktene hennes Lille Fortalten ble oversatt av den store russiske lyrikeren Anna Akhmatova. Inger Hagerup er den mest nyvoligste kjente norske писательниц, и она прославилась в частности за своих патриотических стихотворений, а также и за сборников детских стихов. Но она была не только писателем, но еще и переводчиком английского языка, и именно она перевела на норвежский язык знаменитый роман английского писателя Уильяма Голдинга «Поверьте мне». Ингер Герб хорошо известен в России, и ее стихотворения переводились даже знаменитой русской поэтессой Анны Ахматовой. Иван Берланс Хаупп, Ингер Хагерюб. «Мит тюдес хобда ранг, сам хетер яй, стоте гаммет вайшек ютен вай, де стору пекер месен дюкнепит, mot skotte myrer og mot skotte myr. Jeg leder fra min etter navn og tegn. Alt alt har visket ut, slutt og regn. Der stolen er det stedet jeg skulle til. Nå ble det borte, og når følger jeg vil. Jeg vandrer som en brennmodet ord som skulle reist meg veien til jeg bor. Mitt til det skotte navnet som heter jeg, stod det hver og skjøtt og skremmer meg. Jeg sier meg. Здравствуйте, меня зовут Анастасия Павлова, я студентка первого курса переводческого факультета из Норвежского института. То, в общем-то, я сказала, что я люблю вспомнить Ингер Хофму. Ингер Хофму – муж Крюке. Мне особенно удивился он им, французским, som Ян Фюльфер Виктина, он где Ян Хаастенер, а сын Кинешу. Den Kinesjon som stod frem var ikke etter den annen verdenskrigen, mindre om denne krigen ble ofte gjenspeilt i Hofmos dikt, gjennom motivene
정신이 부모에게 Но Тимур Хофман, Тимур Гельмит, Вильмар Хофман, русская поэтесса, уже с первым сборником стихотворения стала как полноценный автор и стала одним из голосов своего поколения. Поколение, чья молодость пришлась на автора «Мировой войны», воспоминания о которой часто находили отражение в стихотворении Хофман через мотивы одиночества и тоски. Сейчас Хофман считается одной из наиболее значимых представительниц модернизма в русской книге. It will make a lot of wonder, yet war, some are lit, blind, but the world we are between you, so some kita, also wind, the creed in the room, or push the air chin, or smell, this water, the dew to fury, that's called the fina hanging, and the other to me, and water, to the pillar, and the milk it has to be, deep the garden with the Ømhet uten grunn, ensomhet som flammer, uten nede, uten grunn. I tomme gater pustes, mens enkel melodi, og det du tror er natten, er barn som går forbi. Давайте. Норвежская группа первого курса переводческого факультета. Knud Hamsun. Ringe. I scene Santa Ros, studenter i første trinn. Oversetter fakultetet. Jeg så en gang i et selskap en ung kvinne forelske. Hennes øyne var da dobbelt blå og dobbelt strålende. Hvor hennes øyne elsket, hvem elsket du spør dere, hva de sier? Å, hvor urolig hun er! Ikke skjul i sine følelser. Hvem danser du med? Hvem sønn? Og det unge barnet der borte? Han ikke hennes forhåpende? Det han. Akk, stater han. Hvor deiler du visste her nå? Er du litt her i natt? Hva sa du? Å ja! Og for å møte komme hennes ønske, drakk han sin forlovelsesring fra fingeren. Se, den ring, den er gitt meg for fram. Den trykker deg. Hva kan lukten gjøre større? Gi meg den. Så skal den nok bli større. En måned etter treffer han henne igjen. Jeg vil spørre om hvilken note det er. Det har sin hjerne, tenkte jeg. Det er sant, ringen din. Jeg har mistet den igjen. Er du sint derfor? Nei, ta det bare med ro. Å Gud, hvor hun går lettet bort, det er ikke jeg sint derfor. Så gikk et helt hår. Han var igjen på gamle trømter, og vandret til aften et kjent, kjent vei. Se, hun kommer her med nøde. Se, hun ser han er fart. Hennes øyne, de er tredobbelt blå, og tredobbelt strålende. Men hennes munn, den er for stor og det. Se bare, min elsker. Her er til ny, din forlovelse syk. Jeg har funnet den igjen, min elsker. Jeg har latt den gjøre større jeg. Han så på den forlatte kvinnen og på hennes bolig i livet. Og han så på ringen. Ja. Den ringen er uheldig i meg. Nå er den så opp.